nordligste slektsnavn kommer fra en bondegård generasjoner tilbake. Jordbruket har fra gammel tid av vært ansett som den viktigste næringsvei og sysselsatt flest. For å finne opprinnelsen til mitt slektsnavn må jeg gå 200 år tilbake. Jeg arvet slektsnavnet Øgland etter min far John Petter. Min farfar Nils Kvaleberg. Min oldefar Peter Simeon. Og min tippoldefar Ole Pedersen, som eide gården Auglen. Ole Pedersen Auglen var den første som tok i bruk navnet Øgland, og som kan kalles min stamfar. Oles far, Peder Salomonsen Hodne, vokste opp på gården Hodne på Jæren. Under krigen mot Sverige i 1807-1814 var to av hans brødre utkommandert til krigstjeneste, og det var nødvendig å ha Peder tilbake på gården. Det ble truffet avtale med skysskafferen på Skjæveland, som hadde rett til å holde skysskar fritatt for krigstjeneste. Peder ble angitt som skysskar på Skjæveland, men han var fortsatt hjemme på Hodne inntil myndighetene oppdaget omgåelsen. Da det var nære på at han skulle utskrives, måtte han over hals og hode flytte til Skjæveland. Her forlovet han seg etter noen år med den 14 år eldre enken Ingeborg, som hadde to barn. I 1814 giftet han seg med henne, tok hennes gård i bruk og ble selv skysskaffer. De fikk to barn, Ole og Dorger. Peder syntes ikke om gården Skjæveland. Han var engstelig for at eldste stesønn Tore, som var 10 år eldre enn hans egen sønn Ole, skulle ta gården på odelsrett når han ble myndighet. Han kjøpte derfor i 1819 leilendingsrett til halve gården Auglen i Hetland kommune, som nå er en del av Stavanger. Peder skiftet navn til Auglen da han flyttet dit. Han var en stille, ærlig og religiøs mann, som forrettet som sanger ved begravelser. Hans sønn, Ole Pedersen Auglen, var i sin ungdom til sjøs i 3 somre. Han overtok gården etter faren Peder, sammen med broren Torger, i 1842, for 700 spesitaler og kår. Samme år giftet Ole seg med Taletta Jonsdatter Stokka. Brødrene delte gården. I 1850 var Auglengården delt i 4 bruk, og brukerne var blitt selveiere. Ole eide nå område B med bruksnummer 4. Han bygget om hovedbygningen i 1852, og den sto slik uendret i over 100 år. Taletta og Ole fikk 8 barn med 2 års mellomrom. Peter Simeon, John, Justine, Olaus, Ludvig, Elisabeth, Tomine og Olava. Det ble harde tider med mye slit, og barna måtte fra tidlig alder ta del i gårdsarbeidet. Det var å passe sauer, gris og høns, samt å så, luke og høste avlinger. Ørnasteinen er en flyttstein som markerte grensen mellom gårdene Bispeladegård, Ullandhaug og Auglen. Dette kulturminnet ble sprengt bort av Statens vegvesen i 2014. Ole og Taletta var driftige gårdbrukere som drev gården Auglen opp til mer enn det dobbelte. I 1865 hadde bonden Ole Øgland 2 hester, 7 kuer, 20 sauer og 1 gris. Han hadde mange bisysler, som bøtker, dvs. Tønnemaker, bostyrer av salteri, medlem av formannskapet i kommunen og fattigkommissær. Ole var takseringsmann og skrev skjøter og kontrakter for godtfolk. Han var også prestens medhjelper og en utpreget misjonsmann. Eldstesønnen, Peter Simeon, var odelsgutt. Ifølge familietradisjonen var Peter omgangsskolelærer etter at han ble konfirmert. Han syntes dette var mer interessant enn å arbeide på gården. Med farens godkjennelse og støtte begynte han 20 år gammel på Stord lærerseminar i 1863, og gikk der i 2 år. I 1866 flyttet han til Sandnes og ble ansatt som konstituert enelærer ved skolen med ca. 150 elever.
Petter fikk leie rom i dette huset da han kom til Sandnes. I tillegg til å være lærer ble han kommunekasserer fra 1869 til 73, da han sluttet i læreryrket og startet en ny karriere. Petter ble ansatt som disponent for det nyetablerte Gans Potteri og Teglverk. Disponenten drev denne bedriften frem slik at den i 1910 hadde 50 arbeidere, og en årsproduksjon på ca. 2,3 millioner mur og takstein samt potterivarer. Gans Potteri og Teglverk kjøpte den gjestgivergården i 1873 som disponentbolig og kontor. Folketellingen i 1875 viser at da bodde også hans søster Justine her, som hans husholderske. To år senere giftet han seg, 34 år gammel, med Maren Kvaleberg. De fikk 5 barn. Talette i 1878, Nils i 1880, Olaf i 1884, Inger i 1886 og Sverre i 1889. Med Jærbanen, som åpnet i 1878, ble det en markert endring i forholdene i Sandnes. Det ble en kamp mellom byen og jernbanen om planoverganger. Øgland nedla et energisk arbeid for å få jernbaneovergang nord i byen. Bystyret hadde gått inn for denne planovergangen, som flere bedrifter trengte. Denne kampen vant byen først i 1892, etter at striden hadde vart i 17 år. Petter Øgland interesserte seg for utvikling av tekstilindustrien i Sandnes. Han var en av de ledende grunnleggere av Sandnes Ullevarefabrikk AS i 1889, og han var medlem av den første direksjonen. Fabrikken ble bygget på en oppfylt tomt i bunnen av Vågen. I 1876 ble Sandnes Sparebank etablert. Petter Øgland var blant de 64 borgere som hadde tegnet seg og betalt innskudd til grunnfondet. Han ble på konstituerende møte valgt til første varamann i direksjonen, og ble raskt dens formann. I 1889 kjøpte banken et sentralt beliggende hus ved torvet. Noen år senere fremkastet Øgland tanken om egen bankbygning, og det ble vedtatt å kjøpe en tilbudt tomt. En byggekomité på 5 mann med Øgland som formann ble nedsatt. I august 1895 ble den nye bygningen tatt i bruk. Banken, vist helt til høyre her, hadde foruten banklokale, kommunelokale og telefonsentral med videre i første etasje, samt festivitetslokale og folkebibliotek i andre etasje. Petter Øgland var en sterkt engasjert samfunnsborger, medlem av formannskapet og fra 1889 ordfører i byen. Han hadde stillingen som disponent for Gans Potteri og Teglverk helt frem til 1916, da han var 73 år. Det var nok på grunn av denne stillingen han ble trukket så sterkt inn i annen industriell virksomhet, i kommunearbeid og annen som krevet og fristet en aktiv mann. Petter Øglands liv og virke faller sammen med den voldsomme vekst i Sandnes by. Han var en av de mennene som ytte bidrag til og ledet utviklingen utover de 1870-årene. Ved hans død ble det hevdet at i 1880-90-årene var det neppe noen i Sandnes som i den grad bidro til å skape liv og røre i en by som Petter Øgland. Han døde i 1927, 84 år gammel. Etter at Petter hadde reist hjemmefra, ble 18-årige John odelsgutt. Han arbeidet på gården sammen med faren Ole. Justine ble født i 1847. Hun hadde allsidig arbeid på gården, men 23 år gammel ble hun ansatt som husholderske for sin bror Peter i Sandnes. Noen år senere giftet hun seg med en 7 år yngre Martin Johannes Larsen. Han var gårdbruker og selveier på gårdsnummer 3 av Auglen. Justine var aktiv i en syforening til inntekt for Finnemisjonen. Finnemisjonen ble dannet i 1888, og drev misjonsarbeid og sosialt arbeid mellom samefolket i Nord-Norge. De fikk 4 barn, Olaf, Lars, John og Martin. Justine døde i 1931, 84 år gammel. Martin Johannes døde året før,
De ligger begravet på Hinna kirkegård. Deres yngste sønn, Martin, ble siste generasjon bonde på Auglen. I 1901 begynte han i første klasse, og hadde lang skolevei til bedehuset Nazaret i Hillevåg. Etter framhaldsskolen tok Martin kurs ved vinterlandbruksskolen på Hinna. Her lå også den eneste butikken i nærmiljøet på den tiden. Martin fikk sin militære eksersis på Madlabåen. Da Martin var 25 år, fikk han overta del av farsgården på Auglen. Han hadde 10-12 kyr og drev med melkeproduksjon. Martin fikk etter hvert mange dyr, og han likte å ta de beste på utstillinger. I årens løp mottok han mange premier for framifrå hester, kyr og okser. Under krigen fikk Martin 200 tyskere som nærmeste naboer i forbindelse med antiluftskytsen tyskerne bygget på Auglenshøyden. Han måtte også avgi 2 husrom til tyske offiserer. Han måtte dyrke korn og poteter etter tyskernes ønske, og han måtte selge jordbruksproduktene sine til tyskerne. Martin solgte sine første hustomter før krigen, og fortsatte etter krigen var slutt. Han drev gården sin til begynnelsen av 1960-tallet. Da hadde han solgt det meste av gården sin til hustomter. Her står Martin foran gjettesalongen, som tidligere var hans våningshus. Den fine steinmuren har han løvet selv, og for den fikk han Norges Vels gullmedalje. Martin døde i 1992, hele 98 år gammel. På slutten av 1860-tallet var det vanskelige tider på de fleste gårdene, og mange utvandret. I 1871 dro brødrene Olaus og Ludvig til Amerika for å søke lykken. Da brødrene ankom Amerika, endret de etternavnet til Tagland. De bosatte seg i Rushford Fillmore i Minnesota. Etter 3 år i Rushford ble Olaus i 1874 bedt av foreldrene om å komme tilbake til Auglen for å hjelpe til på gården. Året før hadde søsteren Tomine dødd av lungebetennelse, bare 15 år gammel. Faren Ole var nå 60 år og drev gården med nest eldste sønn, John, på 29 år. Olaus giftet seg med Bertine Kvalberg i Hetland kirke i 1876. Moren, Taletta, døde i 1876, 60 år gammel. Bare 4 år senere døde sønnen John av giktfeber, så det ble vanskelige tider på gården. Faren, Ole Øgland, døde i 1881 av lungebetennelse, 67 år gammel. Han hadde vært en meget virksom mann i hele sitt liv, og ikke hatt tid til å ligge syk mer enn 4-5 dager på slutten. Elisabeth og Endre Kvalberg giftet seg i Hetland kirke i 1880. De drev Auglengården etter at Ole Øgland døde. Endre var tømmermann og kjent for å være en ryddig mann som gjorde et godt arbeid på gården. Elisabeth og Endre fikk 5 barn. Ole, Andreas, Erling, Bertha og Tomine. Olaus overtok halve farsgården med de gamle husene. Etter 1 år solgte han sin del til søsteren Elisabeth. I 1881 var Olava 20 år og bodde på gården. Hun hadde mistet mor, far, en søster og en bror. Gården skulle overtas av søster og mann. Hun hadde en bror i Amerika og en som hadde fortalt at han ville tilbake. Hun syntes fremtiden på gården ble usikker. Så hun reiste til Rushford i Minnesota, der Ludvig bodde. Bertine og Olaus fikk 3 barn, Talette, Orly og Andrew. I 1883, etter 9 år på Auglen, reiste de til Amerika. I henhold til takstforretning av 1906 bestod Auglengården av ca. 910 dekar dyrket innmark og 30-40 dekar som kan dyrkes. Gården hadde 2 hester og 15 storfe.
Særskilt innhegnet utmark var anslått til 100 dekar, bekvemt beliggende, men utilstrekkelig til gårdens besetning. Dette bildet tok fotograf Espedal i 1920. Det første som slår en er hvor snaut landskapet var. Trær og busker fikk ikke stå i fred. Kyr, ungdyr og sauer sørget for at det meste som spirte ble utnyttet. Folk flest brant torv. De gamle steingårdene delte opp kulturlandskapet mellom brukerne. Det er harmoni over linjene. Øglengården ble i 1908 overtatt av Elisabeths eldste sønn, Ole Øglen, født i 1884. I 1909 giftet Ole seg med Martha Vegrestad i Hetland kirke. I 1912 tok han vinterlandbruksskolen med gode karakterer. Martha og Ole fikk sønnen Endre og fire jenter. Maria, Elisabeth, Astrid og Tordis. Ole førte nøye og detaljert regnskap for gården i en vekselbok. Her er et par sider fra året juni 1910 til juni 1911. Opprinnelig var vannassen bare et lite kjern som lå på gården Auglen. Det var omgitt av myrområder og lyngei. I 1915 kjøpte Hetland kommune kjernet og området omkring for å bygge et vannverk. Kjernet viste seg i ettertid å være en dårlig investering. Vannet smakte dårlig, og vannverket ble nedlagt. Oles skatteseddel for 1917-18 viser at han hadde en formue på kroner 22.500 og en inntekt på 2.300. Skattbar inntekt beregnet til kroner 290 ga kroner 33.60 i skatt til statskassen. I 1936 var Ole Øglen medlem av Hetland skolestyre. Tidlig i 1950-årene hadde Øglen gård 10 kyr, 2 hester og 100 høns. Nesten hele gården ble ekspropriert av Stavanger kommune på 1960-tallet. Sønnen Endre fikk bare overta tomten som hovedhuset sto på, samt en tom utenom. Da Endre døde i 1974, kjøpte Oles dattersønn, Olav Jørpeland, huset med tomt på litt under et mål. Auglen er nå et stort moderne boligområde. Olav Jørpeland og hustru Norun bor i dag i det opprinnelige, men moderniserte hovedhuset fra Auglengården. De fleste norske utvandrere til Amerika på midten av 1800-tallet dro til Canada, men de slo seg ikke ned i landet. I perioden fra 1850 til 1870 var Quebec mye større enn New York, som innfallsport for innvandrere. 18-åringen Ludvig ville i 1871 prøve lykken og reiste med seilskipet Undine fra Stavanger 27. april, og ankom Quebec 11. juni. Det ble en lang og farefull overfart. Emigrantene måtte selv holde seg med utstyr ombord i seilskutene, som madrasser, sengetøy og proviant. Provianten skulle strekke til for 12 uker, og bestod vanligvis av sur melk, øl, flatbrød, saltet flesk, tørket kjøtt, poteter og gryn. Utvandrerne måtte koke maten selv i enkle gruer på dekk, eller i små kokehus. Vann og ved fikk de av mannskapet, men det var rasjonert. Kapten Thorsen hadde et mannskap på 17 og 332 passasjerer, dessuten en fødsel på turen. Flere av passasjerene hadde en febersykdom, og skibet ble derfor holdt i karantene 6 døgn før de fikk ankre opp i Quebec. Ludvig hadde ikke noe bestemt mål for reisen, men han ble venn med noen ungdommer ombord og invitert til å følge med dem. Ferden videre gikk med tog eller kanalbåter mot midtveststatene i USA, der det var nordmenn fra før. De endte opp i Rushford Fillmore i Minnesota, et lite nybyggersted med drøye 1000 innbyggere. Rushford var for liten til å gå seg villig. Noen få langstrakte avenyer og gater som krysset i 90 graders vinkel. Flere fine parker og trær vokste langs flere av gatene.
Det var noen farmer på viddene utenfor byen. Hjemme i Stavanger var moren Taletta bekymret for yngstesønnens skjebne i USA. Hun fikk overtalt den 3 år eldre broren Olaus til å reise etter for å se om alt var i orden. Han reiste med dampskipet St. Olav fra Bergen 13. september 1871 og ankom New York 29. september. En overfart som tok 16 døgn. Olaus kom til Rushford og kunne konstatere at Ludvig hadde det bra og var ansatt hos Thomsen og Norems matvare og landhandel. Olaus var vant til gårdsarbeid og ble sannsynligvis ansatt på en av de gårdene i tettstedet. Etter 3 år i Rushford ble Olaus i 1874 bedt av foreldrene om å komme tilbake til Augelen for å hjelpe til på gården. Søsteren Tomine hadde dødd bare 15 år gammel. Moren, Taletta, døde i 1876, 60 år gammel. Bare 4 år senere døde broren John av giktfeber. Og så faren Ole Øgland i 1881, 67 år gammel. Olaus giftet seg med Bertine Kvalberg og arbeidet på gården i 9 år, til han og Bertine i 1883 reiste med 3 barn, Taletta, Ole og Andrew, tilbake til Amerika med dampskipet Sarnia. Overfarten fra Liverpool i England til Quebec i Canada tok 13 døgn. Forholdene ombord i dampskipene var ikke mye bedre enn i seilskipene. Maten ombord var snaut tilmålt og smakte dårlig. Emigrantene ble stuet sammen i rom med 300 køyer. Smittemulighetene var store i trangboddhet og urenslighet ombord i båtene. Dødsfall var ikke uvanlig. Tilbake i Rushford fikk de 1 barn til, Birdie. Bertine døde våren 1884, bare 33 år gammel. En sorgfull Olaus satt igjen med 4 småbarn. Olaus slo seg sammen med Christian Perlsson i slakteforretningen The New Meat Market. Halvannet år senere gifte han seg med enken Anne-Marie Jensen i Rushford Lutheran Church. Hun var født i Nannestad i Norge og kom 21 år gammel til USA. I 1875 gifte hun seg med Christian Kopperud, og de fikk 3 barn, Minnie, Jenny og Alfred. Men Christian Kopperud, han døde allerede i 1882. Anne-Marie og Olaus Tagland fikk 4 barn, Olga og Marie, som døde som barn, og Orion og Vivian. De bodde i Rushford resten av livet. Olaus kjøpte ut Paulson i slaktebutikken, som skiftet navn til Standard Meat Market. I 1897 fikk han bygget et ishus for bevaring av kjøtt. Det ble drevet av en dampmaskin, som kort tid senere ble erstattet med en bensinmotor. Foran slaktebutikken ble det montert en markise som kunne sveives opp eller ned. Den fikk stor oppmerksomhet fra kundene og ga status til butikken. Det var mange stagecoach-ruter gjennom Rushford. Dette er Rushford Wagon and Carriage Company fra 1872. I tillegg er det flere hoteller. I 1897 kjøpte Olaus Norsk Hotell, som han drev i 3 år, før han solgte det til sin datter Taletta og svigersønn Andrew Lundblad. Det ble senere kjent som City Hotel. Hotellet tjente norske reisende i 40 år før det ble nedlagt i 1908, og det ble holdt offentlig auksjon over alt innbo. Olaus Taglands familie fotograferte i 1900. Familiebibelen ligger på bordet med foreldrene Olaus og Anne-Marie på hver side. Yngstebarna i front, Vivian til venstre og Orin til høyre. I rekken bak, fra venstre, står Orly, Taletta, Andrew, Minnie, Alfred og Birdie. I 1901 pensjonerte Olaus seg
50 år gammel, og solgte butikken til sønnen Andrew og Peter Ågar. 5 år senere pensjonerte Ågar seg, og Andrew drev butikken alene til 1925. Olaus og Anne-Marie var engasjerte og respekterte medlemmer av lokalsamfunnet. Olaus var sterkt opptatt av lokalpolitikken. Han var medlem av bystyret og den lutherske kirken. I 1935 feiret ekteparet stort 50-års gullbryllup med 32 gjester. 2 år senere døde Anne-Marie, 85 år gammel. Olaus ble senere tatt godt vare på av sin datter Taletta, som hadde forlatt sitt hjem for å bo sammen med faren. 3. januar 1940 feiret Olaus sin 90-årsdag med slekt og venner i sitt moderne hjem. Han var en av Rushfords høyt respekterte innbyggere og en pioner i stedets forretningsliv. Olaus døde sommeren 1941, 91 år gammel. Han er gravlagt sammen med sin kone Anne-Marie på Rushford lutherske kirkegård. Da Ludvig kom til Rushford i 1871, fikk han straks ansettelse hos Thomsen og Norems matvare- og landhandel. Nesten 8 år senere giftet han seg med den 19 år gamle Ingeborg Norem, datteren til sjefen. De fikk 5 barn, Lea, Cora, Judith, Orin og Olive. Svigerfar Lars Norem dro i 1884 en tur til sitt hjemsted Stavanger og døde der. Ludvig ble da eneier av forretningen. I 1899 fikk han oppført en 2-etasjes murbygning som erstatning for den gamle trebygningen som var blitt for liten. Olaus slakteforretning var i nabobygget, og sammen fikk de installert gasslys både innendørs og utendørs. Etter 25 års handelsvirksomhet solgte 50-åringen Ludvig forretningen og pensjonerte seg. Han tok med seg datteren Cora på 19 år på en lengre tur til Norge for å hilse på slektninger. 29. august 1903 reiste de tilbake via Liverpool og New York med dampskipet Majestic. Pensjonisten Ludvig var aktiv i en diskusjonsklubb sammen med de mest betydningsfulle innbyggerne i Rushford. Han var også blant de originale aksjonærene i First National Bank of Rushford. Da han kom tilbake fra turen til Norge, fikk han tilbud om å bli kasserer i banken, en stilling han hadde i 15 år. Da han ble pensjonist, ble han direktør i banken, en stilling han hadde helt til han døde. I juni 1921 holdt Ingeborg og Ludvig en stor jubileumsmiddag med slekt og venner i anledning det var 50 år siden Tagland-brødrenes ankomst til Rushford. Det var norske og amerikanske flagg og mange taler med minner fra pionertiden. Det var patriotiske taler om Amerika som mulighetenes land. En av gjestene mintes da han i sin ungdom var assistent i Olaus slakteforretning. Ludvig var hele livet et aktivt medlem av den lutherske menigheten. Han underviste i søndagsskolen, tok seg av kirkens økonomi og deltok i de fleste av kirkens aktiviteter. Ingeborg var også aktiv i menighetsarbeidet og hadde flere tillitsverv. Ludvig døde i 1934, 81 år gammel, mens Ingeborg levde til 1946 og ble 86 år. De har et felles gravsted på Rushford lutherske kirkegård. Her ligger også deres førstefødte, Orin, som bare ble et snaut år gammel. Samt deres yngste datter Olive, som levde til 1981, hele 89 år gammel. Olava ble født i 1861 og kom til Rushford 20 år gammel. Hun giftet seg med Theodor Spande i 1887, og de fikk 8 barn. Sofia, Orin, Francis, Nora, Olga, Gerhard, Judith og Lulu. De bodde i det lille tettstedet Pebble, Fillmore, med et par hundre innbyggere. Theodor var en seriøs, dominerende og krevende far. Han var sterkt engasjert i ledelsen av den lokale lutherske menigheten og hadde mange verv. Sognepresten måtte behandle ham med varsomhet da han kunne være hissig. Olava døde i 1909, 48 år gammel, og ble begravet på Skeie lutherske kirkegård i Mabel.